Dette en svart og hvit katt. Katten har på seg en rosa hatt med hvit blomst, en hvit og blå blomstrete kjole og rosa sko. Katten holder en rosa veske. Dette en blå katt. Katten har på seg en rosa lue, en hvit og rosa rutete trøye, et hvitt skjørt med brune prikker og rosa sko. Katten balanserer på en enhjulssykkel.